Og velkommen til denne episoden av Brettspill med Takas. Dette er en videoserie hvor jeg tar form med brettspill og kortspill og ting man kan ha det gøy med, som partyspill og sånt nå. Og denne gangen blir det en veldig kort omtale, og det skal handle om Quix. Dette er da nominert til årets spill i Tyskland. Det vant ikke, men hvorfor ble det nominert? Vi sjekker det ut. Ok, hva er det som skjuler seg oppi den esken her med Quix? Vel, det er egentlig ganske lite. Der har du innholdet, pluss regelarket da. Ikke så veldig mye, kanskje? Vel, her er det i hvert fall 4 kolonner med forskjellige farger, og 6 forskjellige terninger. Å spille Quix, det er så enkelt. Hver spiller får en sånn ark. Pennen må du skaffe selv, eller blyant. Helst pennen, for du skal ikke låte viske ut her. Og så ta en spiller, så sier jeg spiller 1, tre terninger, og så velger jeg. For å klare et skyld så setter sier de hvite, sånn, og så annonserer jeg at 7, det er det felles tallet for alle sammen. 7, og så kan jeg ha en andre farge til deg. På den blokken her, så skal jeg da krysse av et tall. Når du ser denne blokken, den røde raden, den går fra 2 til 12, den gule går 2 til 12, mens grønn og blå går fra 12 til 2, altså motsatt. Og her nede er det bare noen sånne scoring-greier som vi kan ta til slutt. Siden jeg er som er trening-trilleren, så kan jeg velge å krysse av et 7-tall på en av disse radene. Men det er et stort problem med det. Hvis jeg krysser av her, så kan jeg ikke lenger krysse av til venstre for det krysset. Det gjelder alle radene. Du kan ikke krysse av til venstre for et tidligere kryss. Så jeg må tenke litt om her nå. 7, det er på midten av alle radene, så da offrer jeg halve raden på hver kolonne, så den vil jeg ikke ta. Alle andre spillere får muligheten til å trykke 7 eller ikke, det er deres valg. Mens med derimot, jeg kan velge å ta de hvite, og i tillegg ta en hvit terning pluss en annen farge. Så for eksempel kan jeg ta... der har vi jo 9, da har vi jo helt borti her, det vil jeg i hvert fall ikke. 5, da har vi der. Vel, greit det også, for så vidt ikke så veldig bra. 8 på blå, da har vi der da også, så det er egentlig ikke veldig bra kast for min del. Så da kan jeg velge å passe for minus 5 poeng. Så etter hvert så vil poengkravet se sånn ut. Krysse av alt til venstre her. Hvis en spiller klarer å krysse av låsen til deg, så går den terningen ut av spill. Så nå har vi mistet en blå terning allerede. Og en annen spiller har krysset av den grønne. Sånn, da kan ingen andre bruke de resten av spillet. Spillet er ferdig når to av disse radene er krysset av. Når to av de låsene er krysset av, til sammen da, på alle spillere. Eller at en spiller har 5 kryss der. Så er det bare å summere opp med den enkle her. Jeg har, skal vi se, 3 kryss på den røde, 3, 6 poeng, ok. Jeg har 5 kryss på den gule, 15 pluss 15, så enkle måter å summere opp hver kolonne på, eller hver rad på. Og så mye streffepoeng der, og så er det summen. Så, 101 mot 85 i tilfellet her, og så enkelt er det spillet. Ja, det er altså Quix. Det er Yahtzee, men du har litt mer sånn kontroll her. Og det er litt mer konkurrerende nå, for det... Alle andre spillere kan på en måte bruke resultatet ditt. Og på den måten så er det litt mer enn Yahtzee, hvor du føler du har litt kontroll over situasjonen. Og du vet du gambler hvis du hopper litt for langt mot høyre på en rad. Så på den måten så er dette her hakket bedre enn Yahtzee. Det er det. Men det er om ikke enklere å lære enn Yahtzee. Og det er jo veldig fint. Og jeg tror man kan ha det ganske gøy med noen runder med dette her i stedet for Yahtzee, eller blande litt mellom. Årets spill, det er noe helt annet. Skal du ha penger i kassa? Ja, det er det klart, men det er litt basic til å være et årets spill, synes den er da. Da ville jeg heller hatt en runde med Augustus eller kanskje Hanabi. Hanabi er igjen litt kanskje mer komplisert for det yngre orden. Og det her passer da til og med for bestemor eller oldemor, og de som ikke er så glad i brettspill ellers. Så ja, men det er igjen snakk om penger i kassa i stedet for kvalitetsspill, for du trenger ikke dette her. Dette kan du lage selv med et ark og noen terninger. Veldig, veldig grunnleggende. Så, veldig, det er en liten eske, slutt å ta med seg, kjapt å spille. Så da er det jo sikkert greit. Fint spill for deg, for så vidt. Ok, det var det for denne episoden. Jeg håper vi treffer deg inn i neste episode, så ses vi da.